Jeg må snakke. Klarer noen å ta meg seriøst nå, egentlig? God morgen, alle sammen. Hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal jeg egentlig bare vlogge dagen min. Jeg tenkte å ha en litt sånn her, bli med på en produktiv dag med meg. Høres ikke det ut? Vi gjør det. Klokka er sånn 1:10. Fordi jeg er syk, så jeg har sovet ganske lenge. Noe som er veldig uvant for meg, for at jeg er egentlig typen som står opp klokka 9 senest, liksom. Ja, klokka er allerede 1, og jeg har en god del ting jeg skal få gjort i dag. Så nå sitter jeg egentlig bare og ser på litt Dr. Phil, som er en av mine favorittserier etter moment. Det er bare sånn sykt chill og morsomt å se på. Og så skal jeg egentlig bare sminke meg litt, for jeg skal filme en video, tror jeg. Så skal jeg gå på Espresso House og redigere litt, og så må jeg finne ut... Jeg skal egentlig på en visning i dag, men jeg må liksom sjekke ut noen regnskapgreier først, og så... Jo, jeg må svare på et par mailer og organisere frem til jeg skal til Portugal, for jeg reiser til Portugal nå på søndag. I dag er det tirsdag, det er 5 dager til, og ja, jeg må gjøre det. Jeg må prøve å ta noen Instagram-bilder, fordi jeg har ikke lastet opp bilder på Instagram på ganske lenge. Nå sitter jeg og spiser is, faktisk, fordi jeg er syk. Så da har jeg lov til å spise is når som helst, ok? Så jeg sitter egentlig bare og ser på litt Dr. Phil. Så denne videoen her er annonse, fordi det er et samarbeid med ViaFree, som er en gratis nettside hvor du kan strømme ganske mange kule serier. Jeg synes det er en ganske bra nettside til for eksempel folk som er student, eller som nettopp har flyttet ut og kanskje ikke har råd til å betale masse i måneden for å kunne se serier på nett, liksom. Så ViaFree er da gratis. Du kan strømme kule serier gratis på ViaFree. For eksempel akkurat nå så jeg er skikkelig glad i Dr. Phil. Jeg begynte å se det på grunn av at jeg visste at PewDiePie hadde sett en god del på det, og jeg synes den videoen med PewDiePie og Dr. Phil er så sykt gøy, så jeg tenkte å se på litt av det selv. Andre ting du kan se på ViaFree er for eksempel Kristin og Dennis sin nye serie 1+1=3, som jeg er sinnssykt gira på å se. De har jo nettopp fått ny baby, og de dokumenterer liksom hele graviditeten og hvordan de finner ut at de blir gravid og sånt på serien her, og jeg synes det er skikkelig spennende, fordi jeg elsker Kristin og Dennis. Altså, jeg så på dem tilbake når de var med på Perra, og jeg digger de personene. De har også 90210 Beverly Hills, som er også en skikkelig bra serie som jeg har. Jeg vet ikke om det er en bra serie, men jeg har hørt kjempemasse bra om den, og jeg må få ræva i gir å se den serien snart, fordi det er så mange som har anbefalt på den. Så er det også selvfølgelig Paradise Hotel, du har Exxon Beach UK, du har alt mulig rart, Love Island. Alt der kan du se på ViaFree, gratis. De har også Russ 2019, og dere vet meg som elsker russetida, og elsker min russetid over alt på jord. Jeg elsker da serien her. Altså, jeg synes det er så gøy å se andre ha russetid. Det får meg til å leve litt gjennom dem. Så det er noen serier dere kan se på ViaFree. Selv om jeg har funnet min favorittserie på ViaFree, som er Dr. Phil, så begynner jeg egentlig å gå tom for episoder der. Så jeg er i råd for litt serietips, så om du har noen tips for serier jeg kan se på ViaFree, gjerne kommenter det i kommentarfeltet under, så har jeg noe å gjøre mens jeg er syk. Da har jeg ordnet meg å se litt bedre ut, og jeg tror jeg har utsatt å filme den videoen til i morgen, for jeg har mer enn nok å redigere og gjøre i dag fra før av. Så nå tenker jeg egentlig bare å pakke sakene mine og stikke på Espresso House, med favorittplassen min å egentlig jobbe. Jeg vet ikke hvorfor jeg, eller jo, jeg vet jo det. Jeg liker å jobbe på Espresso House mest egentlig, fordi det er ganske sånn koselig stemning der, og de fleste som er innom har egentlig med seg PC og sitter og jobber dem, og enten om de har eksamen, eller om de er businessfolk, eller det er veldig mange som har møter der også, så jeg bare liker stemninga. Og så er det jo veldig god kaffe. Så jeg tror jeg egentlig bare setter meg litt på Espresso House og redigere på en video jeg filmet i går. Det var en video hvor jeg meldte meg på Farmen. Hvis du ikke har sett det, gjerne gå og sjekk den ut. Aller først tenkte jeg bare å gi dere et lite tips om hvordan jeg holder meg så produktiv på dager som jeg har veldig mye å gjøre. Og det er egentlig bare å skrive ned liksom på notater hva jeg skal gjøre hele den dagen, fordi det er så sinnssykt satisfying å liksom tikke av at du har gjort noe. Så i dag så står det at jeg skal dusje. Det gjorde jeg i morges før jeg startet vloggen. Jeg skal filme en video, jeg skal redigere Farmen-videoen, jeg skal vlogge, jeg må snakke om ViaFree i videoen her. Jeg skal på en visning. Jeg må huske å snakke om Portugal og sommerplaner. Jeg må prøve å ta Instagram-bilder. Det er det jeg skal i dag, egentlig. Jeg tror også jeg skal prøve å brainstorme litt videoer, fordi jeg drar ut til Portugal, som sagt, på søndag. Ja, jeg må egentlig bare prøve å liksom være litt forberedt til det, og prøve å ha videoer klart til jeg drar, for jeg vanligvis laster jeg jo på egentlig 2 ganger i uka, men ja, vi får se hvordan det blir når jeg er i Portugal. La oss dra på Espresso House nå, ok? Greit. vei hjem fra Espresso House. Jeg har redigert ferdig videoen. Jeg mangler et par sånne her voiceovers, men det får jeg gjort før jeg har kommet hjem. Klokka er nå 6, så jeg skal egentlig bare hjem og ordne meg litt middag. Nå har jeg spist ferdig middag. Jeg stapper meg etter fortsatt egentlig en god del mat igjen, fordi jeg tok på alt for mye til meg selv. Jeg gjør alltid det her. Men ja, nå skal jeg i hvert fall redigere ferdig det siste på videoen, eksportere den og få lasta opp den, så den kanskje kan komme ut enten i morgen eller på torsdag. Og så har jeg funnet litt nye ideer til den videoen som jeg egentlig skulle filme i dag. Ja, jeg tror ikke jeg skal så filme den i dag. Jeg filmer sikkert i morgen i stedet, bare for at jeg har fri i morgen også, så jeg har tid til å gjøre det da. Ja, og så må jeg også redigere vloggen her. Videoen er nå ferdig redigert. Jeg driver og renderer hele driten nå. Og så tenker jeg egentlig bare fjerne sminken, fordi den irriterer meg så mye, for jeg bruker ikke å gå med sminke til vanlig. Så jeg tenker vi fjerner den, så tar jeg en ansiktsmaske. Bare snakker litt med dere om hva som skjer fremover, for det er en god del ting som skjer. Jeg skal bare se på Hermanstrand sin nye video, og skal ta på meg en ansiktsmaske. Dette er en jeg fikk av Karoline i julegave. Det er Baby Pet Magic Mask Sheet Whitening Seal. Oi, satan, det sprut. Åh, jeg hater egentlig følelsen av å ta på sånne her sheetmask. Jeg hater følelsen av å ta på det. Åh, Gud, det er sånn skikkelig lekkert. Nå blir jeg jo en sel, da. Klarer noen å ta meg seriøst nå, egentlig? Ja, dere får bare prøve å ta meg seriøst. Jeg klarer ikke å gjøre det selv, men dere får prøve, ok? Fordi nå skal jeg snakke. I dag så er det tirsdag, og på søndag allerede så skal jeg til Portugal med Karoline Haberstad, som er en av mine ganske nære YouTube-venner, som dere sikkert har sett på kanalen før. Vi skal dra dit med La Point, surfecamp, og jeg gleder meg så sinnssykt mye. Det blir dritgøy. Vi faktisk vet at vi skal dit samtidig som Erik Follestad og Gründe fra Perra, så det blir spennende. Men ja, jeg tror det blir veldig gøy. Det er lenge siden jeg har surfet. Vi har jo vært på surfecamp med La Point tidligere. Da var vi i Hodvik i Norge. Det var helt fantastisk. Det er en av de beste turene jeg har vært på. Så jeg gleder meg skikkelig til å møte Karoline igjen. Jeg har jo ikke sett henne siden januar. Det er litt sjukt. Jeg gleder meg til å se henne igjen. Og så skal vi da til Portugal og på surfecamp. And I'm so excited. Det skjer nå på søndag. Og vi skal være der en uke. Og så kommer selvfølgelig videoer derfra. Og så skal jeg hjem, og så er jeg da hjem i 3 uker. Før jeg drar til Madagaskar den 3. juli. Så ja. Nå har jeg egentlig bare suttet en stund og sett på leiligheter på Finn, fordi, ja, jeg tror kanskje ikke jeg har sagt det helt enda. Jeg har sagt det i en vlogg, men vloggen der kommer ikke ut om en stund, siden det er en samarbeidsvideo. Men det er i hvert fall en video hvor jeg får vite på dagen, så det er veldig morsom video egentlig. Greia er i hvert fall det at jeg skal flytte ut i august, fordi kontrakten min opphører. Vi tenkte vi skulle få fornyet kontrakten, men det skjedde ikke lell, så da må vi finne en ny leilighet å bo i. Så det er egentlig bare gjort siste timene, og klokka er 9. Jeg blir litt stresset av å flytte, men igjen så er det flyttevlogs er det beste på kanalen min, altså det som jeg får best respons på kanalen, så kanskje jeg bare burde flytte året rundt. Så nå sitter jeg egentlig bare og ser på Tenemojo sin nye video. Klokka er sånn 11:30, og jeg tenker egentlig å bare begynne å legge meg snart. Det har vært en ganske så produktiv dag, men også så har jeg fått chillet en god del og sett litt på serie. Det har egentlig vært en ganske sånn vanlig dag for meg. Dette er typ det jeg bruker å gjøre nå når jeg er fulltids-youtuber. Du er liksom aldri hatt styr dagene selv, og det synes jeg er litt skummelt, fordi jeg kan liksom ligge i senga hele dagen hvis jeg vil det. Men jeg prøver som oftest å prøve å komme opp i reasonable hours hvis jeg ikke er syk. Ja, jeg føler meg mye bedre da enn jeg gjorde i morges og enn jeg gjorde i går liksom. Så jeg tror nok jeg kommer til å bli frisk innen jeg skal til Portugal på søndag. Jeg drev og sett på litt leiligheter på Finn, og så snakket litt med Sara, for det er en mulighet at jeg kanskje skal flytte inn med Sara Høydal. Det sa det veldig rart, Høydal. Så det hadde vært sinnssykt morsomt hvis vi hadde fått til det, fordi jeg føler at vi hadde passet ganske godt sammen som samboere. I tillegg så er hun YouTuber, så vi hadde klart å liksom motivert hverandre, og vi er jo gode venner, så jeg vet ikke. Jeg tror det har passet veldig bra, men det er jo da å finne en 2-soveromsleilighet i Oslo som ikke er alt for dyr, fordi, ja, selv om Sara kanskje har veldig mye YouTube-berger, så orker jeg det. Jeg tror jeg skal begynne å redigere på denne vloggen nå, så at jeg har litt content å få opp mens jeg er i Portugal. Jeg beklager for at jeg har vært litt sånn off YouTube siste tiden egentlig. Jeg har bare, jeg vet ikke, jeg sier helt av det at jeg har det skikkelig bra og sånt, fordi at jeg ikke tenker over det når jeg får spørsmål om hvordan går det over tiden. Da sier jeg egentlig bare at det går veldig bra. Jeg tror egentlig at de siste månedene egentlig så har det ikke gått så veldig bra. grunner, personlige grunner egentlig. Det har vært litt dårlig for tiden, og derfor når jeg ikke er i godt humør, så er det jo ikke så enkelt for meg å heller være i godt humør på YouTube, eller å liksom vlogge og vise dagene mine hvor jeg da for eksempel en dag er veldig lei meg da. Jeg har vært litt sånn nedfor siste måten, men vi får håpe at det ordner seg. Jeg tror det holder på å ta seg opp litt nå, fordi det er veldig mye spennende som skjer, og når jeg har mye å gjøre, så bruker det å gå mye bedre enn når jeg for eksempel har uker hvor jeg er veldig avhengig av å gjøre min egen rutine da, ikke sant? Så nå når jeg skal til Portugal og har mye ting å gjøre, så tror jeg det skal gå mye bedre. That was a little rant, men ja, jeg skal ikke si på meg at jeg er veldig trist liksom. Jeg har det jo ganske bra, jeg bor jo liksom her i Oslo og styrer min egen hverdag, og det går bra med meg liksom. Alle har dårlige dager, ikke sant? Og nå har jeg bare hatt en litt dårlig måned. Det er derfor det ikke har kommet så mye content til meg, eller jeg vet ikke, jeg føler i hvert fall selv at jeg ikke har lastet opp noe mye, men hver gang jeg møter en av dere eller YouTube-venner, så sier jeg meg helt sånn, oi, du legger ut så mye, og du gjør det så bra for tiden. Jeg bare sånn her, gjør jeg det? Jeg føler ikke jeg legger ut noe bra kvalitetsvideoer, jeg føler ikke jeg legger ut nok, og jeg føler ikke jeg gjør ting bra nok, om nye mening på YouTube. Jeg føler alltid at jeg burde ha gjort mer, eller at jeg burde ha gjort ting bedre, og jeg er en veldig sånn perfeksjonist og stresset person. Ja, det her ble en veldig real talk, I'm sorry, men sånn skjer når jeg har på ansiktsmaske og på Tenemojo tydeligvis. Men ja, jeg tenker egentlig bare avslutte vloggen nå, så jeg håper dere har likt vloggen, og at dere har fått noe ut av det. Gjerne kommenter under hva det er som fikk deg til å smile i dag, så kanskje vi kan spre litt positivitet nede i kommentarfeltet. Gjerne gå og følg meg på Instagram og på Snapchat hvis du ikke har gjort det. Jeg heter det samme der som jeg gjør her, Trine Vedal. Snakkes vi om det om dere.